er god Abrahams, Ísaks og Jákups. Det et nyrlæg som kører veldig ofte i gjennom skriftene. Innenfor det sier vi om at Jesus sier en åradrott vi saddukerene om oppreisning. Tar tror jo, tar tror på skriftene så det der, men tar tror ikke på noe liv etter deg, tar tror ikke på anklar eller antar og sånne. Tar var det som man det vil kalla for naturalister. Eller materialister. Tar trykker bare på at det som kan vias, matas og så videre og alt det der, og trykker ikke på at det finnes en transcendent eller en høymer hinnemennene. Men alluga hadde det virring for skriften. Så sier frelseren vitt der, jeg hadde ikke lyst om skriften at god taler i Moses, så sier vi han, god Abrahams, god Ísaks og god Jákups. Og så leier han til at han ikke god til deg, men henne livande, til for honom livet. Da Jesus sier hans i årene, han ikke god til deg, da hadde Patriarkarnir at det finner han liv i grøven i flere hundre, egentlig 1000 år. Men det som han egentlig sier her, det er tar deg, men tar livet. Så han ikke god til deg, men henne livet. Vi tar akkurat begrivet Abraham, men han livet i alle gavel. Og Guds ord sier at han er feir at øtlen som tryggva. Det har omfattar som tror feir. Så kommer det her, så kommer spurningen inn, men altså, det tar om å være feir og sånne, altså, så også har vi om avkommer, kanskje man sier, i en rent fysisk forstand. Altså, Jesus brukte det i årene, han sier vi tar som satt vi han, vi er tjenere Moses her, og vi er bøtten Abrahams. Og så sier han, vi fariserene. Hvis det var bøtten Abrahams, så er det tid gjørst versk Abrahams. Men det gjør det ikke. Så det var en feir, og det er djevelen selv. Så det er en rettelig brutal nyestøv å dreie. Jeg sier vi mennesker som halter til at de har Abraham til feir, at de i verleggen har investet til feir. Det var egentlig det jeg kan si. Så skriften tar seg om at det er kvært råknes i verleggen for avkom. Jeg minns at John Lennox sier i denne tale at han får ta seg vid et jødisk pær, de prater oss sammen, og det er helt at han burde bare konvertere til jødedom. Så sier Lennox at det er en tidsnei som er konverteret til jødedom. Jeg har jo Abraham til feir, sier Lennox. Men han er oldsmauer, eller uyrer, rett her sagt. To Abraham til feir, sier han, det passer ikke. Så sier han, vet jeg, kunne du fortelle meg hva skal til for at ha Abraham til feir? Ja, man skal være i slekt. Man skal være 8 år fra Abraham. Ok, sier han. Det er det som skal til for å ha Abraham til feir. Så kan man vel sagt han si at Ishmael var en hei Abraham til feir, så oppfyller han treden. Nei, sa du til, nei, nå du miskilt alt, som han sier. Men hva er det galt Ishmael var Abraham til feir? Han sier, jo, men han er skøyva mamma. Han var jo sånn til egyptiske trellkvinner. Ok, sier han, så mamma skal løsne på plass, så sier han. Men hva er vi Esau? Her er bare mamman og pappen på plass, men Jákup var valgt fram om, og da svelte det en av løt for å spekulere. Så sier han, det er noe ved Guds råd og Guds utvelging at gjøre, sier Nennox sitt. Ja, nemlig, sier det. Ja, til røsten til, sier han. Og til tog jeg sier at jeg har Abraham til feir, sier han. Han er feiret at noe som tryggva. Så han er så stortlige åraløyger som kvar det her, og teologisk er det sikkert øyelig trobult at for inn og sier, nei, jeg skal røyne skilja til her. Men nekvist ting nå, det leder seg kanskje ikke skilja. Det er ikke så øyelig einfalt. Abraham er nå færen. Alt som han gjør det seg for, virker å være trobult. Først det han tog var problematisk og kostet en ek. Han skal simpelthen si farvel til sitt folk, og til sitt hus, og til heim, og til føyeland. Han må skilja seg av han må begrava pappason i Karan, han må skilja seg av i brorson sin lott. Og da han så ena for 13 år, har finnet en son som han var gaur vid, Ishmael, og drongeren 13 år gammal, så sier Herren vi han, skal gjøre som konan, sier, smid han ut. Og endelig, da han var gammal, nå hever han sonen etter lyften, som er Ísaker, og så kommer Herren og sier vi han, takk sånn til den eneste, færreste til Morreland, og offrer han her. Altså,
større rønter kan en menneske nesten ikke komme ut for. Jeg var utsetter for så rævlige krøven, ser vi menneskens egen. Men Abraham tror gode, det var råkken honom til rettvis. Alt var trobel til honom. Men så kommer soneren og til grever. Og Abraham gav sonen sin og Ísak alt. Og Abraham færen, og nu soneren i landet. Hva sier Herren vi Ísak? Fær ut landet, fær ur landet tøyne, fra skiltfatje tøyne, og skilt. Nei, det var ikke nøyet. Han fødte i landet nå. Alla de troa røntene som Abraham skulle gjøre noen, det virker akkurat som at det ikke aktuelt i Ísaks liv. Han født inn i arven, han født inn i landet, og han får alt, man kan på en måte si at han får alt servera en silverfæte, men han papi hans har alle rønter. Det ligger så i her som rønte godfrøyelige, eller hvis vi skulle fortolka det inn i den nøytestamentlige konteksten, så det som Paulus gjør det i Rombraun og for så vidt Øysni i Galatabraun. Abraham er en mynd av Guds standard, det er Guds krøv. Og vi har alle mennesker, så satt som vi har gjort av trygg av Kristus, vi har ofte opplevd her, at det som han ber og noe å gjøre, det koster noe, det er trobult, og man føler det sånn, er ikke for nekva det gå, og så videre, og så videre. Altså, det er ungan opplevd her, det er ungan de hoksa om at på Guds er streng og krevjande og så videre og så videre. Men hva er det så som henter vi Ísak? Han er en mynd av sonen som ikke kan gjøre seg selv, men gjør alt det som feir. Og i verleggen er Ísak en mynd av at alt det som Gud krever av meg, det hever han langt oppfylt i sonen i Kristi Jesus. Og alt det som er trobult for meg å gjøre, og jeg egnar styrke, alt det megnar han at oppfylla sjálfur. Paulus uttrykker således, jeg har strust meg, jeg har kjempa og arbeidt, og vært i møy og sånn, så legger han til at, men tog ikke men nøye Guds som uimer bor. Hette soneren som har finnet alt givet til Ísak. Altså alt det som Gud krever, det er megnar han øsne og nøyene at oppfylla og gjør noen sonen Kristus Jesus. Og det er et mysterium at suttja, ikke bare det at er i Kristus, men at Kristus øsne er i mer. Leser Rombrau kapittel 5 og vers 8, så stender det rett og kjørt trygg for å til fri ved god. Og her bruker han til å si at han er tås som Abraham, atterfeiren, som er rett og kjørt ved trygg, rett og kjørt av trygg for å til fri ved god. Men da du så leser Rombrau 6, og jeg tror særlig Rombrau 6, så sørst du et menneske som kjempar, og apostelen sier, alt det gode som jeg ikke gjør, det gjør jeg ikke, og alt det som jeg hadde, det gjør jeg, og jeg finner til å lave meg, jeg som vil gjøre det gode, det ytla er meg kjastat. Du vet, det innere menneskene har vi hodet lovgods, men det er ikke noe som strøyer og lim, og teg meg til fenka, og just hala meg ned, og så videre. Og det som jeg så ikke Rombrau 6, til et menneske som har funnet god Abrahams, men ikke har funnet god Ísaks. Men da jeg kommer i Rombrau kapittel 8, vers 8, så stender det. Så er det ingen fordøming for deg som i Kristi Jesus sier. Du er lov løvsens anta hever løsning fra lov syndaren og deians. Det er det som loven ikke var ment, det hun var måttløse holden, gjør det god, han sendte sånn syn. Altså, hva betyr det? Hva betyr det at Kristus bor i mer, og at Kristus lever i mer? Hva betyr det, som Paulus sier, at ta og jeg er veiker, ta er sterkere. Han tror at det er mange paradoxer i Bibelen. Jeg sier det, ta er veiker, ta er sterkere. For sitter det innenfor fralsan utrått, en atletikk, eller noe som renner kapp, eller en bokser sier, ta er veiker, ta er sterkere. Så er jeg sagt, altså, hva er det vrøvla du om? Men andelig er det rett å si at ta er veiker, ta er min styrke er vekk, ta er Guds styrke fullkommen. Det stender en som er utlivet over fikk kraft til grunn til avkom. Abraham var 95 år, og han mest at livet til hånden var via fjerde ut, ta ikke med god og presentere seg for første fyr som er El Shaddai, er god hin allvalg. Den titelen hever Herren omgående brukt, selv om han hever brukt nekvar titlar om seg selv. Det gjør han ta i kraften viknar.
hesa tøyna kom jeg etter neste år, og han skal Sara ha en son, og 2 mennesker som var bokstavlige. Færre om han aldri, den egentlig bare til å få, men de fikk sonen Ísak, og Ísak sonen etter Lívdin, og Lívdin, de var innfri jeg, den menneskelige kraften vekk, som man sier. Det er ikke med Guds kraft til fullkomne til kjønner. Hette soneren som given, soneren som nærsagt kommer, man frestes til å si han kommer sovende til døyla, og han sier, Ísak, han så åndsrand, han så doven. Han bare i landet noen, og Gud sier vi han, sier han vi han, da tøyene blir svarere i landet, han sier, fær ikke ur landet, vi verande her, og bygg her. Og Ísak bor så i Beersheba, som tagga geografien i Israel, så vi ha Sikhem, og så Betel, og så Hebron, og så aller sikst, halvt stor i øymarsen Beersheba. Det her som Ísak bo. Ta en nøy tøyen i lien, så var deg, kommer broren. Ja, man kan undra seg over. Han gjør det ångan innsats, han slappar av. Og selv til å få en kone, det gjør han heller ångan innsats for. Tjänaren til Ábraham får ur Kanaslandet, og lyga til opp til Karan, det en lenge tøynerfær, og helt opp til Nord-Syria. Og tjänaren til Ábraham, Abraham heter ikke øy av tjänaren sier, du prøver ikke på å teka sonen min enn å komme av dødrund Kanans. Og tjänaren fører oss der, til landet i Karan, til falskje som Abraham var kommet fra. Og når han kommer til Karan, da møter han, det første han møter her, til Rebekka, som han møter i brunnen. Og da ser Eliezer, tjänaren til, henta ferien er ikke tilfeldig, her noe som størst omanfra, og han ble øyelig spent og glad og fascinerer av oss ned, og fyrer hjem til familiene til Rebekka, som jo var familie ved Ísak. Og de sier vi henne, vil du fære vi som mann? Hun sier ja, jeg vil. Og de tar for oss av sted, tjänaren og Rebekka, og de kommer om kveldet til Kanas land, til stedet her som Ísak bor. Og Ísak var akkurat hjemme av marskene, og det stender nok så spesielt, det stender skriver. Han vært ute av marskene, her han har haft en stilla løt. Det en pen hudspår. Vi halda luser øyla vel løyve til honom. Det ikke noe dramatikker, det ikke noe bulder og brak, det hender ikke noe, men det stilt og fria litt. Det stender at ta og Rebekka seg ned av kamelen og fjallte anlitt. At noen fjallte vi slør en anlitt så. Så stender det øyla vekker skriva om Ísak. Mamman sier var nøylig av deg, stått fram og undan. Og det stender at han tok så Rebekka til kone, og han elskar henne stender. Og så stender det at så var Ísak trøst av i sorgen etter morsyn. Det altså, man ser det her, det alminnelige menneskelige kjenslene som kommer til kjønner her. Og Arne genga, og så hendte det samme som hendte i Abraham og Sara, at det stender Rebekka, hun var ofruktbar, hun fikk ikke bøtt. Og Arne jinker. Og Herren taler så, Ísak ber for kone så inne, og da sender Herren åpna i mål og henne. Hun var ved baden, og det var tvoiborar i lov i henne. Dette nok rettelig spesielt. Det stender bønnes at disse drøngene som var i avføtter og begynte å klandres Arne var føtter. Det bønnes det som stender skriver. Og Rebekka sier at hvis du står så alvorlig som jeg, hva skal jeg leve til? Herren sier vi henne, det 2 folkeslå i livet til henne. Hin eldre skal tjene til yngre. At det kommer vi til inne på en gade først, vi kommer inne på Guds atlan, Guds utvelging, Guds planer. Så spyr man seg at det det at nå Ísak og Ishmael om igjen? Da vi nå har Esau og Jákup. Ja, vi kommer alltid til denne her,
at det bare en som lívdini fer i jöknon, det bare en som satt mannen fer i jöknon, men det betyr ikke at hin ikke kan få en sikning. Så er det vel, øyne, vi har ødel. God sier vi Ábraham at i avkomtøyene skulle atler atter av hjørnet vel sikning. Det vil si, det stender øynene hver menneske frukt at ta imot til sikning som Ábraham. Øyer. Men det stender så at disse drangene blir føtter, og at tar vokser til, og tar var rattelige olykker. Esau var, som man sier, han var et ordentlig mannfolk, han var løyen, han hei har av brinkene, og hånden og alle stedene, og han var vøyemauer for ut i øyemarskene av vøye djør, så han var en ordentlig dronker, som man sier. Og henne var han sånn høymamauer, og friarmauer, og så leser vi om at Ísaker var bedre ved Esau, og han domte så vel det vittla kjøttet av kreaturen som Esau skjeit, men Rebekka var bedre ved Jákup. Det stender i ombraven at medan der enda var oføtter, ble det sagt vi henne at din eldre skal tjene til yngre. Så Rebekka visste at det er. Vi ikke visste om det skilt som jeg var av men så løs var det bli åpenbæren, og så var jeg klar i at så løs skal det være. Og Jákup som sagt han yngre, og han da han vekser til, så synes jeg at han han durstrevne, utspekulerede typen, planleggere, intelligenter, og vil skapa sin egne framtid, skapa sin egne karriere. Han som man sier, han som virkelig, man sier, han vet hva han vil. Han vil fram, og han vil bruke sin evne til å skapa seg sin egne framtid. Jákup herre i sin egne løyve, og han har evner som favor. Han lever i akkurat tog, så vi sagt om han, Jákup, okay. Han er hovslå, han kreativ, han vet alt om, hva skal man si, han jo født i verksteder, innovasjon, og alt de pene årene vi kunne hekte på han. Og akkurat tog han kunne være headhunter, til å være donalir, øynelæreren, være prosjektløyer, øynelæreren. Han stod i sin egna liv. Han visste det han var den yngre, så en dag i Esau kommer hjem, mauer og trøtter, han ute i marskene, så hever han gjort en livratt klarer han, som Esau domte øyla vel, så han visste at badgen var svenker. Og Esau sier vi han, svenker, men han gjemmer nagen, så sier Jákup vi han, jeg skal ha frumborratten kjater. Så sier Esau, om at dødja, jeg legger han ikke ugjende frumborratten, jeg vil ha han malt i. Så sier Jákup, du skal først sverge at du må gjøre en øye på det. Og det gjør det han så. Og så sender jeg således vannvirdig Esau frumborratt så inn. Frumborratt var et utrolig størst privilegium i kulturen som var det. Det offret han bare for en målt og med. Men Jákup visste akkurat når han skulle ha vettlingen klarere. Og han visste øyne akkurat hva bodjan og domte. Til nekvar siden jeg leser en bok som Louis Balaus skriver som kalles for The Schemer and the Dreamer. Og det om Jákup og Josef son. The Schemer Jákup og The Dreamer Josef. The Schemer planleggeren til han som gjør skjema og legger alt rettet så vi gjør. Og han stjeler frumborratten og lumper han fra. Men Rebekka man har sitt hoksa så ut, han sier, det sagt fra måneden at den eldre skal tjene til yngre. Og jeg god elsker Jákup. Han ikke fortjent meg ut. Nei, det så sannlig sannhet. Det da du leser om livet av Jákup, så først du virkelig hodlag. Først at og igjen og rista han til. Og lukka vel. Så han utvalder og elskar. Det ikke til å skilja. Det ser ikke ut for mer som han Ísak jo hele tiden tomt jeg blanda seg på stryget mitt til sinne. Han var friar med åren. Som lærte bare genga som det gikk. Så det måtte bare være. Men som sagt, han domte bedre Esau. Og så hendte det som hendte. Ísak blev en gammal. Og han kommet til det punkt at han vet at det var en kjemmer til han skal dødja. Og han kallar sin eldre son inn Esau og sier vi han, jeg vil gjerne velsigna det, og sikning ta
frumborar sikningen var ikke bare noe, som man sier. Det var ikke bare noe gå ikke av venom, og Jesus fylte der, eller noe sånn. Det var noe sterskere i sjølve sikningen. Det kom en sikning ta, to tilført en menneske virkelig noe vi en sikning. Og jeg kan godt si at at Jesus sier, at han sier at sikning og banne ikke, det ligger øyne kraft i sikningen. Det ligger en sterk kraft i sikningen. Sikninger er noe som veldig viktigere. Og fyller noe. Så det er Guds ord tåsar om at det er banne ikke, men velsikne mennesker steg fire. Så ligger det noe sterkt ut i. Så deg og lov har tungene valgt oss. Vi brukar tungene til å velsikne vi kan også bruke tungene til å banne mennesker vi. Jeg minns en eldre kone her i havn og fortalte meg enda før at hun sier at jeg omme, hver er for skola, sier hun. Så tok omma min alltid og la hendene og velsikne meg og Arne sendte meg ut til skolen. Og hun sier, jeg følte at det kjentes godt og det kjentes trygt. Og av det samme så har jeg alltid, gjør jeg alltid til sånne kommer, at jeg sendte han skole og måtte der, så sier jeg, gå og kom her, så gav hun en klem, og så sier Jesus, sikkert du fylte der der, så sendte hun dronjen i skolen. Og så sier han, en dag, så kommer en annen dronker inn, han platte av å komme, tar spalte sammen, tar ikke samme klasse. Så han kommer lykke inn, så tar hun til fylte til skolen. Så får hun ned, og så tog hun sånn til oss her, og gav hun en klem, og så sier hun igjen, Jesus var siknet til å fylte der der. Og han gjør det til at for hindre drongerna gråta, og sier vi igjen, kan du ikke være siknet med øysene, sier han. Det er dronger som er 20 år gammel. Og så sier hun at det skal ikke stande, og så gav hun noen øysene sine sikninger. Det ligger några gata först att han för signingar. Jag minns jag läste innanför biografin av Frank Mangs som är en känd evangelist i norra London. Och det hände nu för mer än 100 år sedan. Han säger att appemoin, pappa till mamma var en så starkt godröge med och i Finland men jag tror att vi bor några bort fra och det var inte lätt att färdas då. Så sa jag någon gång till för var 4 år gammal men i minst öle väl. Da vi får vi hestavåkne, mamma min og pappa min og jeg, og vi kører noen kilometer, og vi skulle vite Abba min. Og jeg aner ikke hva den Abba var for noe, sier. Men da vi så kommer til huset, så stekker jeg henne, så sier mamma, her er det, sier hun. Og han sier, jeg var bare 4 år, jeg leip opp i våknen, rann inn, kom inn i en stov, og her stod en gammel med over bakter i bord, og han leser en stor bok, og han sier, jeg råkner bare ved at det var Bibelen. Men her han hikker opp, og han ser, han lytter dronjen, og så sier han igjen, hvor er du, lytle min? Sier den gamle med. Og i neste løte ser den gamle at døtteren er kommet inn i huset. Og så visste han hvor er det dronjen. Så sier Frank Mangs at jeg var 4 år gammel. Jeg kan godt fortelle at jeg kunne minne stendig fullstendig av løslivet. Den gamle med kom hit til min. Som var oppe min, jeg har aldri sett han før. Og han tok med tatt i nætser og leie hånden og høtte hjemme. Og han begynte å lese en sikning ned i meg. Jeg har ikke ansett hva han sier. Men det følte det nesten som det for en lettere støt i tjokkene med sier han sånn. Jeg begynte å gråte, ikke tog jeg følte meg, ikke tog jeg at det følte det noen sorg, eller jeg følte noen uttrykk, men jeg følte det så trygt og godt og fjalt. Og så sier han skriver i biografien at han lengt opp i 70. Han sier, det er mer enn 70 år siden, men jeg kan si at det sitter i meg, han har sikning, hun sitter i kroppen min enn, sier han. Så sterk var hun. Og Ísak sier vi, Ísak, fer ut og kjøta viltdyr, gjør en pena måltid til, han vil kjøte, så kan jeg vel sikna det, Arne Dodge. Rebecca hørte jo sier, dette går ikke gal. Nå må jeg gjøre også. Så hun råber av Jákup, sier vi han. Fer ut og tek 2 gøydalamp, ta ordna vi kjøtt. Så gjør jeg en fina måltid til pappa døgn, han er blind, han ser han ikke lukka vel. Og så først du sikningene, som han atla pappa døgn til 1000 øyren. Rebecca var bedre Jákup. Så sier Jákup i mamma sina. Bodjemoen, han er løyen, at han er pura snakker. Det var ikke nett av det her. Så jeg får bare bann om han er med helt en sikning. Det bannet er ikke av meg, sier Rebecca. Det ordner vi. Så han tok til gøydalamp. Det stender at hun
klatte han vid kinnen av køydalampen, så at Jákup var sin løyen. Led han i høgt tøyer kleine til Esau, og Esau fyrir inn i maltøyene og til Jákup, nei til Ísak, og sier, velsigna meg nå. Hvor er du, sier Ísak. Jeg Esau, frumbarne sånne tøy. Han sitter og spekulerer på, attar fetrene, det er så god skal bruke, altså. Det ser ikke godt ut. Jeg Esau, frumbarne sånne tøy. Hvor er du kom langt nå? Fikk du kreatur så ja, god sendte det. Herren god, hun sendte det mot meg. Altså, han likte på god, altså. Altså, det er ikke grenser for hvordan freker man kan være. Kom her nær, så er han næsta vidt, så næsta han ved han, så sier han, rødden er Jakobs, men hendene er Esaus. Det er en kjent søva. Og så teger Ísaker, og han valsiknar han, og han sier, han følte røyken av klævnen hans, han sier, røykren av sonemunnen, er som røykren av en marsk, herren hever signa. Så djeve god her av døgg himmelsins og fide gjerne kott og vin og iveslav. Brøretøyne skulle tjene til, folkaslø skulle tjene til, og folkaslø skulle falla til til knudjar. Og du skal eie postre og ikke ha futjen til tøyne. Ja. Han øyser en sikning om han har sikning iver ham. Og glauer var Jákup til han er 54 nere for sted. Sattne kommer til Esau så hjem, og for inn til pappasøyn, og tar kommer da fram hva verleggen er hent. Og hadde ikke vært trobelager i familiene før, så er det her nå. Nå er det helt galt. Men Ísaker tidligst ikke at jeg var gjort noe annet til. Han gjør det til som han helt var rett. Han siknet han som han tror var Esau, men han må ha erkjent at han har til at tross alt så er god vi og Jesus her. Og Rebekka må konstatere at jeg har tvær syner nå, tar bardest øyn og Arendor var føtter, og tar klandra stadig vekk. Og Esau sier, det er bare spørning om tog, så dør okkar av feir, Ísaker, og jeg bøyer til pappen deg, så dreper jeg Jákup. Det er det. Og det er opp det i Rebekka. Og hun sier vi han, fær til mamma Bajatun, fær til Karan, fær ur landen her, flytja, for jeg bjerga løven. Det er avgjør det Jákup så, det gjør. Men Arna gjør det han, så kallar Ísaker Jákup sånn og kjassa inn til seg. Og derfor jeg gjør han en leksie, for jeg setter han på plass, for jeg skjelte han ut, han er så freker og lompa han, og hver. Men han kallar han inn, og det sender at Jákup valsikna han. Så kan man säga, skilta om du kan skilja det, men så är det skriva. Han må ha erkänt det och sagt att det är således tingene så jag vet. Och Ísaker säger vi han, fär ur landet någon, fär till mamma Bajatun, och i Laban och i Karan, och tack en av döden hans här till kone. Och Herren godtun ska vara signade, och Herren godtun vill vitt här. Nu kan man undra sig över och säga, ja, Ábraham kom ur landet lengt borster, og kom inn i Kanans land, og færa som en pilgrimer lengt fri. Ísak har vært i landet alle tøyene. Og god er sagt vi han, leverande landet, til her du hører heima. Og nå sier Ísak vi sin egna son, som han er valsikna, og giver lyften, sier han. For å steg. Man skal egentlig ha samme rute som Ábraham har gynt, bare at han motsatt av veien. Ábraham har kommet estande fra, og har kommet i Kanans land. Nå sitter Ísaker, som alltid er i landet, som er født i landet, og sender sin egna son ut ur landet. Hva er det så påskapen i livet til Ísaker, motsetning til Jákup? Som jeg nevnte, så er Ábraham en mynd av Guds standarder. Det er mange krav som vi ofte kjenner til at Gud setter oss. Som Jesus sier, vi lærer deg alt det som vi har bøyet til. Og vi føler ofte som det stender at krøvene er strong og ekvislig. Vi klarer ikke å leve opp til deg. Og Ísaker er soneren som alltid giver. Og alt det som Kristus giver oss og i livet sønnen. Altså, Kristus og i tikkene ved om dørdarene som det stender skriva.
at jeg kan ikke gjøre meg selv, men det som sånn, det livet som sånneren tilfører meg, tjøkken mot liv, det det som råknas for nægget i Guds egen. Det sånneren, det Ísak. Men Jákup en mynd av tikt, disiplin, hele andans oppæling, til åkken, tar vi ikke ordentlig makker rett. Så Gud engrar ikke sitt kall og sin utvelling. Vi kører ofte okkar egna løp, vi kører okkar egna liv, vi lever okkar egna liv. Vi tar okkar egna planer, og vi kvart leder Herren okken nær seg kører plankan eller kører løgnene forut. Men han slipper okken omgang døy, så det stender skriva at han som bryr godt versk ut i kun, han er også menter av fullføre det til det Jesus Krist. Så vi synes det at atterline, det blir det som at det er ivelappar, det er livet til Ábraham endar, det tigger Ísak vi. Og Ísak dramatisk å ha vi å gjøre. Han lever i landet. Det er mer dramatikk om synder til honom, og det er livet som tar føra. Men nå sender han sånne kjasser ut av landet og av sted av ferien. Og Jákup var nekv borster, men Ísak levde jo alle årene Jákup var borster, og han levde jo også til Jákup kom hjem etter. Så da jeg har vidgjørst disse her, ta som disse her, Ábraham, Ísak og Jákup, så fyller Ábraham også nekv, Ísak fyller øyla løyte, den er fria liv, og så kommer han holdt for Jákup. Det blir atter dramatikker og spenninger, og det blir mer dramatisk enn livet til Ábraham, vil jeg si. Man blir rævlig ytterlig ved Jákup da man leser om han. Man blir fryktelig irriteret over noen. Man får hod til å riste han sunt og sammen. Men samtidig som du blir så overvid han, så vil jeg si at det vekraste livskvalitet du finner av øtlen trymme patriarkarnir. Det penaste, det mest eimjuka og det bleitaste du finner til Jákup da han blir gammal. Du ser virkelig et menneske som er vært i livsens skola og som god til å finne liv til å mynta. Tog han også så og bedre spennende. Så lykka så ytterligere som du er så vi Jákup da han var unker og Jackson egen løy, lykka så gau blod du vi han da han blir gammal. Det var jeg vi så til gauar, derfor holdt vi Jákup. Så hadde det vært syndrom til han dramatiska og Ísak, så var det ikke en spørning. Ja, jeg har faktisk en spørning. Jeg husker om at han eldre skal tjene til yngre. Ligger det nækka ut og i, altså hvor pløyt har så løs, altså. Ja. Det jeg ble født av gode, at jeg ble født av gode enn det, av Guds anda, i trygg av Jesus Kristus, så stender det at det kommer en nytt menneske, det skapes et nytt menneske, og det er yngre menneske. Det er gamle menneske, det er unge vi er færre, det er stadigvæk. Men det er ofte det er gamle mennesker som slipper å dominere og løyve noe. Tog er så litt avvekster, tog hender til som hender. Så det myndelige talen har jeg snitt, at det er noe vi tror at vi gjør at det eldre skal tjene ut yngre. Jeg husker ikke om det som Paulus kallar for det gamla menneska, men jeg husker mer om det som Guds ord kallar for det naturliga menneska. Det vil si egen viljen og egen styrken og vid og vilje og kjensler og alt det her. Altså, alle mennesker er utstort vi. Det er alltid det som kan styre okkar liv og slippe dominere okkar, skjønner. Selv tema er underleggjast Guds disiplin for å kunne tjene til nødja mennesker som man skal bruke det. Det er så jeg skiljer det her. Men det er rævlig ringt at du setter 1000 spurningar til å lese det her, og det er rævlig ringt å finne svære, akkurat som du løser en matematiske løkning. Det er sånne ting som føler man bare at det er bare så, jeg kan ikke forklare det utvelling, altså hvordan forklare det utvelling, altså. Jeg har omgang til falt det som om at jeg ikke har en fri vilja. Jeg har en fri vilja. Det er minner hver eneste dag om at jeg har en fri vilja. Men jeg er 100% sikker i alt det som jeg får gjøre resten av den, det var ikke her en lang nå. Det er en år til av munnen min, så varst ut at telefonen her, sier David. Så han kjenner ikke bare det som jeg har sagt, men han vet alt det som jeg får sier.
Och så kan man sätta på en kritiska spårning så ja, här är så några väl. Är löv kommer racka som en like eller en sjönlök här det skriver fram något annat. Jag måste bara säga att jag har en fri vilja. Ja. Jag har en fri vilja. Men det är säkert god långt nu vet vad han vill inför mig. Så läser det. Och så kan så förklara det så med bara säga nej, det kan inte förklara. Men det är riktigt. Ska ta en paus där.